jeg føler jeg gjør noe nyttig. Hovedmålet vårt er jo at elevene skal fullføre. I en liten by på vestkysten av Norge finner vi Haugaland videregående skole. Vel vitende om at frafallet i videregående er stort, og spesielt blant yrkesfagene, har skolen utarbeidet smarte tiltak for å motivere elevene sine til å fullføre skolegangen. Velkommen til matematikktimen. I dag så skal vi se litt på et læringsoppdrag. Skolen tilbyr alternativ undervisning for elever som sliter med å følge den tradisjonelle undervisningen i f.eks. matematikk. Denne tilrettelagte undervisningen foregår på studiesenteret, som ligger vegg i vegg med skolen og er blitt et populært tilbud. Dere har lagt denne sparebørsa på sveis, og vi skal gjøre en del beregninger i forhold til det. De ulike lærerne jobber aktivt med å relatere undervisningen opp mot yrkesfagene. I faget matematikk regnes det gjerne rundt konkreter som elevene har jobbet med på sitt yrkesfag. Første gang jeg brukte sparebørsa i undervisningen, så forstod de med en gang dette med overflate, altså hvor mye stål som måtte brukes. Det har ikke vært noe problem etter vi begynte med å ha de praktiske gjenstandene inn i klasserommet. Hvorfor er det viktig å regne areal av stålet? Og vite hvor mye stål vi bruker. Og hvorfor er det viktig å bruke lite stål? Jeg tenker det er greit å jobbe med praktiske oppgaver som vi jobber med ute i de praktiske fagene vi jobber. Så jobber vi med tegninger i mattetimene. Da har vi gått gjennom oppgaver fra før av, og da blir det mye enklere å forstå selve oppgaven. Klarer du å få elevene til å fokusere på det de lykkes i, så er det mye enklere å få de til å prøve på det som de ikke mestrer så godt. Fordi at da tror de at dette er noe jeg kan klare. How are you today? Også engelskundervisning tilbys på studiesenteret til elever som sliter med å følge undervisningen i dette faget i en mer tradisjonell klasseromssetting. We're going to work in groups, all right? So we've got here 2 together and then 3 in this group. Antallet elever på studiesenteret er mindre enn i et vanlig klasserom, og lærerne kan i større grad undervise på alternative, mer praktiske måter. Ahmed, can you please describe the picture? Who and what do you see in the picture? En slik tilrettelagt undervisning, hvor lærerne kan jobbe på det nivået eleven befinner seg, har blitt et populært tilbud på skolen. Det er flere elever som vil være der enn vi har plass til. Så det er et populært tilbud, og vi har veldig dyktige lærere der, og det gir gode resultater. Og vi prøver jo selvsagt å spre den kompetansen til de andre lærerne også, men disse lærerne har da funnet en måte å jobbe på som virker veldig bra i forhold til de som trenger ekstra hjelp. En slik yrkesrettet, praktisk undervisning er ikke bare viktig på studiesenteret, men et viktig grep for hele skolens opplæring. Today we are in the automotive workshop, as we have learned the English counterparts for the exterior and interior car parts. For eleven som har kjøretøy som sitt fag, skjer gjerne foredraget hans i faget engelsk i skolens bilverksted. In front here you can see the fender or the wing, and here you have the bonnet or hood. Vi ser jo det at hvis du skal få en del elever som er mer praktisk anlagt til å forstå, så er det voldsomt viktig å ha det praktiske arbeidet som innfallsvinkel. Altså da ser du, da er du motiverte for det, og da ser du det. Og det er mer tøft å kunne stå i et verksted og forklare og de tingene som de ellers jobber med, og som de er interessert i og opptatt av, enn det å sitte i et klasserom og kun ha engelsk som teori. Denne skal jo settes fast, og når de tingene er vekke, når man setter den ned til, så kan man merke av, og så bare bøyer man. For de elevene som har falt helt utenfor det tradisjonelle skolesystemet, har Haugaland utviklet et unikt tilbud. De tilbyr en alternativ opplæringsarena, som ligger om lag 4 kilometer fra den opprinnelige skolen. Her på Visnes får elevene tett oppfølging, og målet er å få ungdommene ut i arbeid i løpet av noen få år.
Uten et praktisk tilrettelagt opplegg for dem, så hadde de antageligvis bare sluttet, eller de hadde ikke begynt. Det veldig mange av disse som begynner der, som aldri ville ha prøvd en gang å begynne på videregående opplæring. Det å komme her, det gjør at de blir sitt. Det er voldsomt tett samarbeid. Det blir på en måte, jeg blir på en måte som en slags formann som vurderer å jobbe i lag med dem og vise dem og veilede dem. Og så har vi litt gøy innbyrdes ord, ikke sant? Så det er høyt under taket her, og det er et godt miljø. Et viktig grep er å tilby disse elevene utplassering i bedrift i nærmiljøet. I stedet for lærlingplass og fag- eller svennebrev får elevene jobbet fram ulike kompetansebevis, som kan være til stor nytte i arbeidslivet. Skolene er avhengige av velvillige arbeidsgivere som tør å ta sjansen. Til å begynne med så var jeg bare her 1 dag i uka, men på grunn av hans trivsel og vår trivsel med han igjen, så ble det til at det ble mer og mer, og før vi visste ordet av det, så var han her hver dag. Hei, hei, og her er Kine. Ja, velkommen. Takk. Det er Berit her, og jeg skal være mentoren din. Hei, Berit heter jeg. Velkommen til oss. Haugaland har også iverksatt det de kaller systematisk elevutvikling, som er et oppfølgingssystem av hver enkelt elev, hovedsakelig gjennom flere samtaler. Da har jeg den glede å ønske dere velkommen til Haugaland videregående skole, og velkommen til VG1 helse og oppvekst. Den første samtalen foregår den første dagen i et nytt skoleår. Samtlige av de foresatte blir invitert til en trekantssamtale med lærer og elev. Jeg synes det er veldig flott at dere har invitert oss til et sånt møte, for da får vi treffe deg og bli kjent med deg. Og vi vet hvem vi skal ringe til hvis det er noe vi har problemer med, og vi ser at det går litt feil vei med skolegang og sånne ting. I en slik setting utveksles mye verdifull informasjon. Jeg ser at veldig mange foreldre setter pris på å bli invitert, og de setter pris på det å bli orientert, og spesielt hvis det er problemer. Det som de da melder tilbake er jo at de har fått så mye nyttig informasjon, og de har på en måte klart å etablere en kontakt med foreldrene og elevene som de ellers aldri ville ha fått. Altså du ville antageligvis brukt både 1 og 2 og kanskje 3 måneder på å få tak i den informasjonen. Hei Kine, da er det klar for at vi skal ha en liten prat sammen. Læreren har ikke bare tilfeldige oppfølginger, men samtaler satt i system gjennom hele skoleåret. Og jeg ønsker jo at du føler at du kan ta kontakt med meg hvis det er ting du lurer på, om det er faglig eller sosialt eller... Altså hovedmålet vårt er jo at elevene skal bestå og fullføre utdanningen. Og da er det veldig viktig å ha en holdning i bånd, og ha et system i bånd som gjør at vi ser alle elevene, og at vi klarer å fange opp de som da får problemer på en slik måte at vi kan gi dem den støtten og den hjelpen som de trenger på et tidspunkt som gjør at de lykkes likevel. Og så har vi en overordnet målsetning på at vi skal ikke ha en større dropouts-prosent enn 4. Jeg føler jeg gjør noe nyttig, og jeg tror faktisk alt at med den type opplegg som vi har her, så sparer du samfunnet på lang sikt for mange millioner.